Jeg skal lese et utdrag fra Poet på Guds ord, der jeg dilter etter Fosse til Paris. Og der ble operaen Melankolia satt opp i fjor. Og i forbindelse med at Fosse skulle se sin egen opera, så skulle han også lese sammen med omsetteren på operaen. Og jeg begynner her der Fosse står og leser framfor 300 mennesker i Operabastien. Fosse står breibeint framfor publikum, ser ikke opp en eneste gang. Han leser kraftløst, mumlende innovervendt. Permen har han lagt fra seg på talerstolen. Han nærmest dirigerer med hendene, eller kanskje likner det mer på å kna en deig i det han driver med. Han leser med fingrene, og plutselig rister han på hovedet, og brått kommer det grimaser som likner smil. Det er som om noe gjør vondt i teksten, og det er som om teksten er noe han kan ta på. Og skyene glir forbi bak han på en storskjerm her han leser og puster og mumler. Det kommer godværsskyer, skyer en sommerstav og skyer som varsler om torevær, vind og uro. Diksjonen ville neppe gjort dramalærere imponerte. På slutten av 80-tallet skrev Fosse om måleren Lars Hertevik og skyene. Kring 20 år senere leser han fra sin egen tekst i Paris. Han skriver ikke slik nå, men kjenner seg ikke skamfull da han las teksten om at han tykte det var godt skrevet. Og etterpå er han glad. Han er happy about my own reading. Det var bare et par plasser det gikk litt gale, mener han. Fosse er rød i anlettet, smilende nøgt. Jeg las ganske godt, ikke som meg selv, men som Lars fra Hattarvågen. Ambassaden har stelt i stand et cocktailselskap, og jeg har vært vel nødt til å vise meg, sier Fosse. Og så ber det opp i høgda, til et rom høyt opp i operaen, der den norske ambassaden serverer champagne, vin og småmat med pinner i, og det er utsikt over den vestlige delen av Paris, Eiffeltårnet og Notre-Dame, hus på hus, kirkespir og kolossale skyskrapere, og sola helt på å gå ned i vest, og byen ligger et forsonende rosa skjer, og Fosse er nærmest rosa i anletet. Han har reist, han har vært nervøs, han har drukket, han har lese, og der oppe i høgda velter folk mot han. Forlagsfolk, kulturattachéer, skuespillere, regissører, ambassadefolk. Fosse står med alle folka rundt seg med glas i handa, og han ser ut som om han skyler ned merksender med boblende champagne, godora med rødvin, angsten med whisky. Han er høyt oppe, og utsikten er amazing om han ikke har høydeskrekk. Fosse snakker og drikker, helt til mørket har lagt seg over byen der nede, da siger ned i den eksklusive sofaen som står med ryggen mot verden. En ambassadedame tek farvel med han. Hun forteller hvor fantastisk det er at han kom til Paris, hvor strålende det er at han ville lese, og at han ville være med på cocktailpartiet. Hun har visst på at det er knytt mange kontakter denne kvelden. Hun sier at det er ufattelig viktig at han kom, og at jeg vet at han ikke reiser så gjerne. Hun setter seg ned framfor Fosse, og det ser ut som hun kneler framfor mannen. Hun heller han nærmest rundt føttene. Det ser ut som om hun lovpriser han, tilber han. Hun takker for noe og forlet lokalet. Fosse ligger bakoverbøyd i sofaen med rødvinsglas i handa. Jeg spyr av Jon Fosse, sier Jon Fosse. Jeg kunne levd som dette hver vek om jeg ville, men det er faen ikke til å holde det ut. Men har du sett på utsikten? Nei, jeg har så jævlig høydeskrekk.